and makes the nations prove the glories of his righteousness and wonders of his love, and wonders of his love. We will sing joy, we will sing joy, we will sing joy, joy. We will sing joy, joy to the world, to the world. God jul, folkens! Joy to the world! For en fantastisk sang, og ikke minst for et budskap her på julaften. I dag er vi jo samlet for å feire Jesus. Det er hans dag, og vi får lov å glede oss sammen på den, for det er jo en gledesdag. Ja, absolutt. Julens budskap handler om glede. Og jeg synes du ser bra ut i dag, altså. Kledd takk. I finstasen. Like måte. Det er ikke den som skjer med ham her når han får på seg enten en bunad eller en dress. Da liksom rak rygg, raker han vanlig og kasten fram. Jeg må si at jeg liker det. Takk. Ser veldig bra. Du, det er så godt å samles på denne måten på julaften, og jeg håper du har det godt der du sitter, om du er i finstasen eller ikke. Og så tror jeg det er en gjeng med unger som gleder seg å åpne noen pakker. Jeg vet at det er et stort barn her på siden min som også gleder seg til å åpne gaver. Og så gleder du deg til å gi gaver også, da. Ja, ja, absolutt. Men jeg vet at han har allerede vært under treet og sjekket litt merkelapper og klemt litt på gavene. Har du funnet noe? Hva du får? Nei, men jeg har en liten anelse. Men under pakkene så gleder jeg meg veldig til maten og middagen. Vi hadde jo en sånn uhøytidlig kåring. Hva som var best? Er det pinnekjøtt eller ribbe? Og pinnekjøtt vant. Og vi skal selvfølgelig ha pinnekjøtt og deilig kohlrabi-stappe, hjemmelagd karamellpudding. Eplemost, julebrus, og det kommer til å bli digg. Og så skal vi selvfølgelig være sammen med, det gleder vi mest til å være bare med familien nå, øyeblikk, og ikke minst med Jesus i sentrum. Ja. Og så er det sånn at en god jul er ikke en selvfølge, så jeg er så takknemlig for alle som har bidratt med å gi noe inn til mennesker som kanskje har hjulpet til en litt bedre jul enn de hadde i utgangspunktet. Og så er jeg takknemlig over at vi kan ta med oss denne omsorgen videre inn i julen, og kanskje ta en telefon til noen som du vet sitter alene, eller ha en FaceTime med noen du kanskje vet at du kjenner på ensomhet, sånn at vi kan være til stede og være en glede og gi det videre inn til andre mennesker. Og så synes jeg det er en helt fantastisk sang vi har sunget, og det er en av mine favoritter, det må jeg bare si, Joy to the World, som handler om gleden som kom til jorda, ikke bare for mange, mange år siden på den første julenatten, men for oss i dag. Og en sånn en sang illustrerer det som skjedde, og jeg ser det for meg hvordan hørdene på marken og vismennene og Josef og Maria fikk møte Jesus, og på samme måte så kan vi få møte Jesus. Kongen, frelseren, redningsmannen, hyrden. Og det er på det som han kom og ga oss denne julen, og freden og gleden som han kom med. Så la oss gi rom til Jesus denne julen og ta imot alt det han har for oss. For det er nettopp det julen handler om, gleden, gledens budskap, men også freden. Og vi har lyst til å velsigne dere med fred.
Og virkelig fred, det er ikke et fravær av utfordringer eller problemer, men det er et nærvær av Jesus. Og i dag på julaften så blir det sunget, og det har alltid blitt sunget «Deilig er jorden» som avslutningssang i mange av landets kirker. Og det var først i fjor jeg fikk høre historien bak denne sangen. For det var i 1850 en mann som heter Bernhard Ingemann som ble bedt om å skrive en dansk tekst til den tyske julesangen. Og han oversatte ikke teksten, han lagde en ny tekst til denne sangen. Og han fikk faktisk veldig kritikk for at han hadde skrevet så idyllisk. For på akkurat denne tiden, 1850, så var Danmark i krig med Tyskland. Og det var midt i ondskapen, og det sies på en måte at når han skrev denne sangen, så han ut over det vakre naturlandskapet fra vinduet sitt. Samtidig så han på en måte krigens elendighet. Og det her er akkurat som to paralleller til vår virkelighet. Ondskapen eller ufreden i verden og midt i en pandemi. Men i det så kan vi også på en måte proklamere fred. Det er budskapet som englene kommer. Ja. Så når vi synger denne sangen, og du blir velsignet av denne sangen, så kan vi proklamere, ja, det budskapet englene kommer, det gjelder oss i dag. Jesus, han er fredsførsten, får virkelig fred. Ikke fravær av problemer og utfordringer, men et nærvær av Jesus. Ja. Og sånn så englene sang, og sånn som du lyder, de siste strofen av «Deilig er jorden», det er «Fred over jorden». Menneske, fryd deg. Oss er en evig frelser født. Og vi har lyst til å bare be en bønn, og vi har lyst til å velsigne deg med glede og med fred. Kjære far, jeg bare takker deg, Herre, for denne dagen du kom til vår jord, og vi feirer deg, Jesus. Takker deg for du kom med et gledens budskap, Herre, men du kom også med fred til hver enkelt. Så jeg velsigner hver enkelt som ser på nå med din fred, Herre. I dag, og i resten av romhjulen, og for det nye året. Bare takke deg, Herre, for at du har sagt at du er med oss hver eneste dag, Herre. Og takk for at du kom, og for at du elsker oss alle. I Jesu navn. Amen. Amen. Men nå gjenstår det faktisk bare å ønske god jul til alle sammen. Og godt nyttår. Og så ses vi igjen den 3. januar til gudstjeneste online. Og nå skal du få være med å synge «Deilig er jorden». Tider skal